Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg snakke litt om det nye kameraet jeg har kjøpt meg, som er et Sony A7S. Det kjøpte jeg fra Japan Foto, og dere har lenge lurt på det her, fordi jeg har sagt jeg skulle lage en video, jeg har sagt jeg skulle lage en unboxing-video, og ja, jeg lagde en unboxing-video, men jeg hadde ikke lyd på videoen. Uansett, jeg har kjøpt et Sony A7S, her har vi boksen til det. Jeg klarte ikke å lukke den igjen ordentlig, så den delen her er på utsiden, det skal den ikke være. Men det er et veldig, veldig bra kamera, spesielt i lowlight. Det har bare 12,2 megapiksler, men det som er at Sony har klart å lage en sensor som utnytter de pikselene ekstremt, ekstremt bra. Og det er en fullformatsensor, en 35 mm fullformatsensor. Det kan ta opp i 4K hvis jeg har en ekstern opptaker, og det har jeg ikke, for den koster ganske mye. Men jeg har muligheten til å ta opp i 4K hvis jeg kjøper en sånn opptaker. Som jeg sa, så er det veldig, veldig bra på lowlight. Og det kan faktisk gå opp til ISO 409600. Men det er jo ikke brukbart oppi der. Det er brukbart rundt 30-40.000 ish. Og nå så bruker jeg ISO 2000. Og du ser ikke noe støy i det hele tatt, så det er ekstremt bra på ISO. Det er helt vilt. Dere ser også nå en 1080p. 50 megabyte per second i 60 fps. Det kan også filme slow motion i 120 fps, men da er det kun 720p. Og den aktiverer da crop sensor mode, eller APS-C mode, som vil si at den går over til en vanlig crop sensor, sånn som 600D her har, som jeg hadde før. Så ser vi her, det er ingen fullformat sensor, det er en crop sensor, og det vil si egentlig at du får med mindre i bildet enn det du vil med en fullformat. Så nå bruker jeg en 50 mm f0.95 som jeg også kjøpte. Det er et Mitakon objektiv, Speedmaster f0.95 50 mm. Her er den flotte lille boksen det kommer i. Ekstremt bra kvalitet, se på det greiene her. Selve objektivet er jo kjempedyrt, det koster 9000 kroner, og kameraet koster 20.000. Men ja, hvis den 50mm hadde vært på et kamera som ikke hadde hatt fullformatsensor, så hadde det blitt mer som en 85mm. Så når jeg bruker en 50mm på 600D her, så er det egentlig ikke 50mm du får med. Du får ca. 85. Så med fullformat så får du utnyttet mye mer av objektivet, og du får med mye mer å, ja. I tillegg så kjøpte jeg meg et Extreme Pro SD Extreme Capacity UHS Cardia. Ja. Det er et 64 GB minnekort, opp til 95 MB per sekund. Det er klasse 10, og så er det noe sånn 3, det er liksom det beste klasse 10-kortet du får tak i. Det var ekstremt dyrt, kostet 1300 kroner hvis du skal kjøpe det. Men det måtte til for å ta opp 50 MB per sekund som kamera tar opp i nå. Så da måtte jeg rett og slett bare kjøpe meg dette minikortet. Så det er et ekstremt bra minikort med 64 GB som jeg sa, så det er jo enorme mengder med data du får plass på det minikortet. I tillegg så trengte jeg et ND-filter. Grunnen til at jeg trengte dette ND-filtret er fordi jeg kan ta opp i noe som heter S-Log 2 med A7S. Det er en picture profile, en bildeprofil da, som lager et veldig, veldig flatt bilde som er bra til grading og color correcting og alt sånn i etterarbeid. Og det som er the downside med S-Log 2 er at du kan ikke gå lavere enn ISO 3200. Og det er ganske lyst. Så hvis du skal være ute og ta opp da, så trenger du et ND-filter. Og måten det her funker på er at du bare vrir på det. Og så kan du slippe inn mer og mindre lys, skal vi se om jeg får det til da. Du kan slippe inn mer og mindre lys. Så hvis det er lyst ute, så kan du ha den ganske mørk. Jeg klarer ikke å gjøre det her. Du kan ha den ganske mørk da, hvis du er ute om dagen og filmer, så lite lys slipper inn. Eller hvis du trenger mer lys, så kan du bare, ja, da kan du ta den av, eller du kan vri den enda mer rundt. Så det er veldig kjekt å ha hvis jeg skal bruke S-Log 2 ute. Jeg vet ikke helt hva det her koster.
Men jeg legger en link til alle disse produktene nedenfor. Det her da en Fotix VNDMC Variable ND-filter 67 mm, som passer til den 50 mm jeg har på nå. Ja, jeg har egentlig ikke kjøpt noe mer, men det koster jo en god sum med penger. Men du kan få kjøpt Sony A7S og det objektivet jeg bruker nå for, er det 28 000 kroner, tror jeg. Det ligger en pakke på Japan Foto hvor du kan få objektivet og kamera. Jeg legger også link til det nedenfor hvis du har lyst til å sjekke ut det. Men ja, jeg er veldig, veldig fornøyd med kamera hittil. Det er ekstremt bra kvalitet som dere ser nå, på video spesielt. Men det er også kjempebra på bilder, selv om det bare har 12,2 megapiksler. Jeg har noen eksempelbilder her nå, som dere ser. Det er noen gatebilder, for jeg driver med en skoleoppgave. Det eneste problemet da er at siden jeg ikke er vant til å bruke et helmanuelt objektiv, sånn som det her er, så er det veldig vanskelig med blender og fokus, men jeg begynner å lære meg det litt. Det er jo ikke autofokus på objektivet her, så det er en... ja, det er litt rent siden jeg er vant til autofokus, men det er fortsatt et ekstremt bra objektiv. Jeg har også noen bilder fra UKM her, hvor dere kan se lowlight. Det høres ut som jeg sier love, som i kjærlighet, men jeg mener love som i lavt, ja. Dere skjønner det sikkert. Uansett, det er et veldig, veldig, veldig bra kamera, og jeg kan anbefale det kjempe mye. Eneste negative er at du ikke kan vri skjermen rundt, så nå har jeg ikke peiling på om jeg er i fokus, jeg har ikke peiling på om jeg filmer. Jeg bare sitter her og vrøvler, og en ting til, jeg bruker den innebygde mikrofonen nå, så nå kan dere høre hvordan lyden er. Jeg har på en equalizer for å gjøre lyden litt bedre, men innebygde mikrofonen er faktisk veldig, veldig bra. Og jeg merket det når jeg brukte røde videoen mitt, så hadde jeg noen problemer med lyden. Så jeg vet ikke helt hva det kommer av. Kanskje jeg skaffer meg en ny, jeg er ikke sikker. Det får vi se på. Men innebygde mikrofonen er i hvert fall kjempebra. Så hvis du skal kjøpe deg det kameraet her, så er det ikke sikkert du trenger en mikrofon for å lage vlogger. Hvis du vil vlogge med det kameraet her, så trenger du et annet objektiv enn det jeg har. For nå sitter jeg 2 meter unna kamera. Det er ikke autofokus på det. Eller på kamera er det autofokus, men ikke i objektivet. Så hvis jeg skulle ha vlogget med det her nå, så hadde ikke jeg vært i fokus i det hele tatt. Jeg anbefaler å kjøpe en, jeg vet ikke, en 24 mm linse kanskje. Og så få med autofokus, fordi da kan du gå rundt og vlogge. Du får med masse siden det er fullformatsensor. Og da er du i fokus hele tiden, så den har kjempebra autofokus i kamera. Jeg har ikke fått testet det ut siden jeg bare har det objektivet her, men jeg skal få testet det ut. Uansett, jeg håper du har likt denne videoen her. Hvis du synes denne kameraet her er rått, så gjerne tommel opp og abonner på kanalen. Hvis du vil se mer videoer med denne kameraet her, lowlight-tester, bildetester, andre ting, kommenter det nedenfor, så skal jeg lage mer videoer med denne kameraet her. Jeg gleder meg masse til å bruke det i fremtiden, og det lille 600D her nå, det blir vloggekameraet mitt, fordi jeg trenger et kamera som jeg har, større, hva skal jeg si, som har 15 mm, jeg har et 15-85 mm objektiv som jeg låner av pappa, så det passer veldig bra til vlogging, og det har jeg jo ikke på A7S. Men hvis du har lyst til å se unboxing-videoen som ble litt feil av A7S, så kommer den rett etter jeg er ferdig med å snakke nå. Så snakkes vi, ha en strålende fin dag videre, ha det bra!